Så du hva kjærlighetssorgen gjorde nå igjen? Da hjertetyven dro, hva hendte da med min trofaste elskede? Men øyet, den trollmannen, for et spill han satte i gang. Og den berusede, hva gjorde han med de edrue? Et lyn blinket fra Leilis hus ved daggry. Å nei, hva gjorde det med den sørgende Majnuns høst? Å, vinbærer, rekk meg vinbegeret. For når det gjelder verdens skjulte kunstmaler, er det ikke helt opplagt hva han gjorde og hva han gjør bak mysterienes slør.